Når er egentlig en irritasjon? Når går den over til å bli en konflikt? For det første tegnet er at en person begynner å ta stadig mer plass uten at dere snakker om det. For hvis det er sånn at den kollegaen eller den lederen litt sånn metaphorically begynner å bli med deg hjem hver eneste ettermiddag uten fysisk å være der, så er det veldig verdt å legge merke til. Det at du begynner å kjenne på det tankespinnet. Det at du begynner å gå gjennom samtaler, situasjoner, ting som har skjedd i løpet av dagen. Du går det gjennom på nytt. Hva var det han sa? Hva var det hun sa? Hva var det jeg svarte egentlig, og hvordan var det jeg reagerte? Hvordan burde jeg ha reagert? Hva var det jeg burde ha sagt? Og kanskje så begynner du å etter hvert å forestille deg neste gangene. Du begynner å se for deg de neste gangene. Hva du skal si, hva du skal gjøre da, når du møter den personen. Det er litt sånn at du bare bruker stadig mer av fritida di på å tenke og snakke om en person som ikke er til stede. Og det som også skjer ofte samtidig da, er at den direkte kommunikasjonen mellom de to personene her blir også mye dårligere. Og det blir litt sånn at du snakker mye om kollegaen, men du snakker lite med kollegaen. Du forteller venner om det, partneren din eller andre på jobben, kanskje, og noen ganger, hvor vanskelig den personen er, uten å ta det opp med den personen det faktisk gjelder. Og et annet tegn her som skjer ofte, det er at du begynner å tolke alt i verste mening. Fordi kanskje det er en dag hvor kollegaen ikke hilser når du kommer på jobb, eller ikke ser på deg under møte, eller ikke snakker til deg i lunsjen. Du, det her er ting som like gjerne kan være tilfeldig. Eller det kan bare skyldes at personen har en dårlig dag. Men ofte så har vi en liten sånn tendens til å tolke sånne ting som at «Å ja, han liker meg ikke», eller «hun liker meg ikke», eller «han prøver å holde meg utenfor». Og kanskje så kan vi jo da noen ganger begynne å trekke oss unna den personen. Og hvis vi begynner å unngå den personen, og vi deler mindre informasjon med den personen, eller vi lar være da å inkludere den kollegaen i samtaler eller i grupper vi er i, det kan føles som en sånn måte å unngå mer konflikt på noen ganger, men samtidig så øker det i de aller fleste tilfeller avstanden med den personen, og kommunikasjonen mellom deg og den andre personen blir da fort enda dårligere. Og et viktig tegn her er at saken etter hvert, det blir til en sånn dom over personen heller. Det at du ikke lenger tenker på at den kollegaen bare gjorde noe irriterende, men at kollegaen er irriterende. Det at problemet har gått fra det den personen gjorde til hvem du mener denne personen nå er. Og kanskje så begynner du også etter hvert å trekke inn andre, og du leter etter støtte og allierte. Litt sånn, ja, men du synes vel også at hun her er vanskelig, eller at han er vanskelig. Og det er da den konflikten ikke lenger bare er mellom to personer, eller det som da kanskje vi selv kan kjenne på er litt sånn, ja, men jeg er bare irritert, og den personen er så irriterende. Når vi begynner å blande inn flere personer i det her, så begynner det å bli til en konflikt som også handler om at den påvirker resten av arbeidsmiljøet.